Hei alle sammen, velkommen til en ny video her på denne YouTube-kanalen. Det kommer en ny Michael Jackson-film. Ja, en utrolig stor gladnyhet for en Michael Jackson-fan. Jeg er ikke den eneste som er fan av Michael Jackson, det er mange Michael Jackson-fans. Han som skal spille Michael Jackson, det er en nevø av Michael Jackson. Det blir spennende. Men når filmen kommer, det vet jeg ikke. Det er lagd, i hvert fall det jeg vet om, så er det fra før så er det lagd, av det jeg vet om, så er det lagd to Michael Jackson-filmer, og det er Michael Jackson Searching for Neverland, og så er det da The Man in the Mirror, The Man in the Mirror, The Michael Jackson Story. Den kom før Michael Jackson Searching for Neverland. Den Michael Jackson-filmen som har kommet før Michael Jackson Searching for Neverland, den har jeg på DVD. Altså, ikke den Michael Jackson Searching for Neverland. Jeg vil gjerne ha den også på DVD, men det har jeg ikke. Jeg vet ikke om det går inn for å kjøpe den på DVD eller Blu-ray. Men i hvert fall, den Michael Jackson-filmen som har kommet før Michael Jackson Searching for Neverland, denne filmen her, Man in the Mirror, The Michael Jackson Story, dette er da, så som jeg forstår det, dette er den første Michael Jackson-filmen som er laget, ja. Og den andre er den Michael Jackson Searching for Neverland. Eller er det lagd også enda en, etter den Michael Jackson Searching for Neverland, er det lagd enda en Michael Jackson-film til? Nei, jeg er ikke sikker, ja. Men i hvert fall så kommer det en ny Michael Jackson-film. Det blir spennende. Jeg er en ganske stor fan av Michael Jackson. Jeg skulle veldig gjerne ønske at jeg hadde fått møtt Michael Jackson. Da lurer jeg på hva jeg hadde gjort, altså det, eller, jeg vet vel hva jeg hadde gjort da, men jeg hadde vel vært ganske sånn, Michael Jackson, ja, jeg har faktisk drømt om det, at jeg skulle få møte den. Da ble jeg helt i 100. Jeg hadde jo spurt om å få ta bilder med henne, og så spurt om autografen. Den nye Michael Jackson-filmen, ja, den, ja, det blir spennende, det, ja. Gjerne kommentere i kommentarfeltet under denne videoen. Hvis du eller dere som ser denne videoen, har et forhold til Michael Jackson. Eller kommenter hvis du eller dere har sett, ja, en Michael Jackson-film, eller flere, ja. Eller hva du, eller dere syns om at det skal komme en ny Michael Jackson-film. Jeg vil gjerne vite i kommentarfeltet under videoen. Ja. Jeg skulle gjerne ha møtt Michael Jackson, og så skulle jeg også
Vært på konsert med han. Jeg har ikke fått muligheten til noen av delene. Men jeg får glede meg, jeg kan være fan for det, og så kan jeg glede meg over musikken hans. Ja. Den nye Michael Jackson, ja, det er altså det som, altså Michael Jackson, ja, det har skjedd mye i livet hans, altså sånn som den rettssaken også, ja. Blant annet da. Så er det bare å satse på at filmen ikke kommer til å ha så mye fokus på det, men heller ha fokus på musikken hans. Men det er ikke jeg som skal bestemme, eller ja, det er ikke jeg som skal være regissør for den filmen. Men eller er regissør for den filmen, så da får jeg bare finne meg i at den blir sånn som den blir. Men jeg satser på at den blir respektfull da, overfor Michael Jackson. At den blir lagd sånn at den viser respekt, da. At den er respektfull. At den viser respekt mot Michael Jackson. Eller at den viser Michael Jackson respekt, ja. Da den Michael Jackson-filmen kom, eller har kommet, den som foreløpig er den nyeste Michael Jackson-filmen, den kom i den nyeste Michael Jackson-filmen, som foreløpig er den nyeste. Michael Jackson Searching for Neverland, den kom i 2017. Da hadde visst mora til Michael Jackson blitt veldig glad for den filmen. Ja. Så det, ja. Det blir spennende ny idé. Det gjør virkelig det, altså. Ja. Men altså, at det kommer en ny Michael Jackson-film, det syns jeg er ganske stort, da. Ja. Det er stort. Takk til deg og dere som ser denne videoen. Ha en fin dag videre. Vi snakkes. Ha det. Hi-hi.